Slapp av! Du, slapp av. Vent. Elkvær, den ble sett veldig holdt, sannsynlig brekt fot, men det er det jeg skal sjekke ut nå, om den faktisk har brekt fot, eller om den bare har stuket foten.
er godt her, hans. Der er han frem. Det! Stopp! Det! Stopp!
Bianca, pass deg! Bianca! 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 Ja, jeg har brekt fot på den der. Kom her, ja, Bianca. Kom her, Bianca, Bianca. Bianca, Bianca, forsiktig, det er piggtråd her. Bianca, Bianca, forsiktig. Første skuddet her var jo lungeskudd da. Og kanskje vi nødvendig med et skudd nummer to. Her ser vi. Her er klippet av hålet. Og så har vi utgangen her. Masse blod på trærne. Helt nødvendig der. Her har vi blodet. Og så underskuddet. Det var jo nye her da. Her gikk det gjennom lungene. Her er masse blod ute, Bianca. Den ser ut på skuddplass. Og her er nok to elger. Lille, jeg tror. Var det artig det der, Bianca? Ja. Var det artig? Her brukte jeg Tip Strike. Det er nok den tryggeste ammunisjonen.
Flink du, Bianca. Kom og gjør det. Må komme her, Einar. Her. Må gå bort til elgen da. En legg borti der. Thank you.